Året er 1998. Oblivion skal spille finale i Counter-Strike Beta 9 mot Timere. Oblivion stiller med Prozon, Zorlag, Titan, Drunken og Mitral. Da er vi i gang. Det koster $25 å være med, forresten. Hei, hva faen? Prozon jukse! Dra han til helvete ut! Ta med dataen og ta med begge ut! Få de ut! Shigito! Mitral murer dere! Det var Titan som sa jeg skulle jukse! Det er faen meg tredje gangen vi må knuse PC-en din. Visste du skulle selge Warlocken på 50.000? Gå heim! Au! Hold kjeften på deg! Ja vel, men da tar jeg i hvert fall med meg noe! Jeg tar med meg den jævla dekselen på kabinettet! Nakkes!